Det poker, det fredag, det pokerprat og det podcast Roy Kvatningen. Og det Dublin. Det definitivt ja. Dublin. og det noe å drikke, men ikke så, vi jo ikke, vi jo rolige. Vi veldig rolige. Ja. Vi drikker kaffe og Pepsi Diet og diverse sånn. Ja. Og ja, jeg ser ironien I at jeg drikker Pepsi Diet, jeg gjør det. Ja, to doble Big Mac menyer og så en Diet Coke, please. Ja, der har du oss. Ja. Men vi hygger oss her da. Vi hygger oss nå så inn I granskauen. Og det tydelig at det andre som hygger seg også, for det jo bare oss to som sitter her I dag. Ja, av alle vi som jobber, så Kjetil hygger seg veldig, tror jeg. Altså. Kjetil Flåten han hygger seg veldig, og det har han fortjent. Ja. Han da, jo en hyggelig fyr, det jo rett og rimelig at han hygger seg. Så da, hva skjedde I går, Kjetil? Da henviser vi bare rett og slett til poker ennå, og så får folk finne ut av hva som skjedde I går på nettsida. Men jeg tipper at det han ikke her, betyr at hva skjedde I går, Kjetil, blir enda morsommere på lørdag. Det tenker jeg jo, det blir fint. Så det skal bli moro. Men hva skjer I dag, Roy? Ja, ikke sant? I dag det jo, nå går jo main event inn I alvoret. Dag to av main event. Ja, nå det... blir det alvor. Nå startfeltet kraftredusert, så det den spennende fasen da. Og for de som har røket ut av main allerede, så det jo en veldig spesiell og fin turnering som starter I dag. Det det. Det Thor Hansen Memorial. Ja. Og den sitter jo dypt I hjerterota for norske pokerspillere. Det vel bare å fastslå som et faktum, tenker jeg. Det det første... Norgesmesterskapet etter at Thor gikk bort. Ja, han dypt savnet. Ja, han det. Og det skal jo også vises, mens vi spiller dette, så vises jo også dokumentarfilmen om han, som heter Smile. Ja. Den vises jo her på City West I Dublin. Og de to kvinnelige regissørene som har laget den kommer, her I anledning av den framvisningen. De skal du ta en nærmere prat med, har jeg hørt også. Ja, så det bare følg med på poker.no og appen for å få en siste nytt om den. Ja, den jeg gleder jeg meg til å se. Jeg må ærlig innrømme at for meg som har skrevet boka om Thor, så tror jeg kanskje det greit at jeg ser den for meg selv. Ja. For det kan bli litt sterkt. Det kan, da får vi se. Da Roy gråter ikke I all offentlighet. Jo da, det synes jeg helt innenfor å gjøre. Jeg mer der at jeg synes det sunt å vise følelser og vise gråt enn å holde det inne. Det tror jeg usunt. Men, jeg har en mistanke om at det kommer til å bli både en god del latter, mange gode minner og noen tårer når folk ser den filmen. Ja. Og vi skal jo prøve å frambringe litt av det her I denne sendingen også. Det skal vi. Ja. Fordi vi... Main, Thor Hansen Memorial og film. Ja. Da må vi, da sier det seg selv hvem vi har som gjest. Ja, ikke sant? Da det bare å ønske hjertelig velkommen til Stein Smith. Selveste Stein Smith. Velkommen. Hei, hyggelig. Velkommen. Slå deg ned. Vi reiser oss. Den første gjesten vi reiser oss for. Det var hyggelig. Slå deg ned. Hyggelig. Slå deg ned. Ja. Det jo en spesiell dag med filmen til Thor. Thor Hansen, du har hørt om han, du? Ja. Det noen år siden nå du har hørt om han første gang. Ja, jeg var vel rundt 13-14 års alderen, så vi ble venner da. Vi har spillet litt på kast på stikker og spille kort og så videre. Ja, for du vokst opp I Oslo, nærmere sagt Gamlebyen. Ja. Og ble barndoms- eller ungdomskompis av Thor Hansen. Ja, det jeg. Og vi har jo fulgt hverandre I alt da. Altså. Ja. Hvordan vil du beskrive oppveksten deres sammen, eller vennskapet deres I ungdomsskolen? Jo, jeg tror det vi hadde felles, Thors far døde ganske tidlig. Og han bodde jo på Lilleaker og hadde små kår. Det hadde vi også, den gangen. Det var jo ikke så rart, det var ikke så langt etter krigen. Og så ble det jo til at vi fant ut at for å finne veier vi kunne tjene penger, så var det kastet på stikka og dette som vi gjorde den gangen, ikke sant? Jeg måtte ha fin leire og så videre. Og så dere kastet på stikka om penger, ja? Ja, om penger, ja. Altså, det burde jeg ha skjønt. Det burde jeg ha skjønt, den tar jeg selv ikke på. Det var på en klinkekul når du glasperler. Nei. Vi spilte med 5 kroner, nei, det var jo ikke det, det var 5-øringer, og så var det kronesikker. Av og til ble det potter av, og da kastet alle seg over penger, ikke sant? Men vi var veldig gode, og så spilte vi mye kort på huk. Etter hvert som vi vokste,
Så her får du den daglige leveransen av Frode Fagli. Frode Fagli inn med kaffen også. Da holder vi oss. Jeg tror ikke jeg trenger den for å holde meg våken, men tusen hjertelig takk, Frode. Veldig ordentlig å ha assistenter her også. Ja, det var bra. Når du har pokegeneralen som din personlige kaffebøtler, så er det helt greit. Jeg skal ikke kalle deg pompøs, Mattis. Men det helt innenfor. Nei, helt innenfor. Har du godt, dere? Ja, vi har det godt, vi. Nei, da, så det... Så dette utartet seg selvfølgelig, og da reiste vi rundt på Røa, vi var i Gamlebyen, og vi parker og så videre. Og vi var jo flinke det vi gjorde, men vi måtte. Ikke sant? Det var en vei til å overleve. Så begynte vi å jobbe, og jeg jobbet jo mye med å gå med avisen for å trene, for jeg var jo en glad skiløper da. Ja, for du har jo vært aktiv skiløper faktisk, og ja, du fortalte meg før vi gikk i studio, ja. At det ikke hvem som helst som gudfaren din, og som du har fått navnet etter. Nei, det ikke, det Stein Eriksen. Og for de som ikke kan skihistorien sin, Stein Eriksen, superhelt i Norge og i Amerika etter hvert. Ja. Olympisk mester 1952. På hjemmebane, gull og sølv faktisk på hjemmebane, senere i 52, og verdensmester senere i Sverige. Og så dro han over til Amerika, og hele det eventyret der borte i Aspen og Colorado. Ja, det var jeg med på. Ja. Det, og det har du vært med på. Stein var jo en av de beste frikjørerne i verden. Ja. Ja. Men det var jo ikke så mange som gjorde det den gangen, for vi hadde jo lange ski, ikke sant? Ja. Så ja, holdt en liten oppvisning med strak salto som vi lærte av Stein Eriksen. Det jo egentlig å ta opp arven etter Rudbrødrene og Morgedal og hele pakka. Ja. Så i dag egentlig... Snowboard-miljø, vil jeg si. Ja, ja. Da også på den tiden var det noe som hette Alta-brødene, som det en skiskole borte i Alta, bygget opp et sted der. Noe av det fineste som i statene. Thor var jo også med innimellom og kjørte. Ble det noe dreit over skikjøringen hans, eller? Nei, han greide seg godt. Vi var jo vi hadde hytte på fjellet i Hemsedal, så vi leide, og da hadde vi jo... Så han kjørte sammen med oss. Så sakte musikken ble en bedre, i hvert fall en halv bil, synes jeg det ble. Men det gikk litt gærent den gang du og han var ute og kjørte? Ja, det var det. Og da... Han kjørte etter meg da. Ikke sant? Og så var det veldig fin snø, så jeg kjørte jo der, og så han kjørte etter, og jeg glemte liksom at han hang bakpå. Så svingte jeg raskt til høyre, for ned der, jeg så fikk det svare stup. Og to kjørte rett ut. Og datt mellom noen svære steiner og brakk ryggen. Og heldigvis så ble det bra. Han klagte. Han overlevde og det gikk bra. Ja, det gikk veldig fint. Han hadde ikke fått vann å klage. Nei. Han hadde ikke det også. Han gjorde ikke det. Han er forbilde der. Ja. Men denne gamblingen, den jo litt interessant, fordi den kom jo da tidlig inn i livet til Thor. Og jeg kjenner jo til, ja... Jeg har jo skrevet boka, så jeg kjenner jo selvfølgelig til. Men dere rundt han hadde jo ikke noe særlig tro på at han kunne få seg en vanlig jobb. Nei, det hadde vi ikke. Så da måtte dere veddes litt da? Ja, da veddet vi 10 000 kroner med han oppe på hytta der. Og det var ganske mye penger den gang, altså. Ja, oppe på hytta som vi hadde leid. At han ikke greide å holde en jobb i et år. Ja, da var han vel kanskje 25-24, ja. Han hadde greid seg på spilling til det, ja. Jo da. Så vi fikk jobb, han fikk jobb i Rockwool, ja. For en av oss som jobbet der. Han jobbet ett år, var på jobben, spilte kort om natta. Han sov jo så lite, så han trengte vel ikke det. Men han skoffet ikke jobben. Han skoffet ikke jobben. Ja. Og de var kjempefornøyde med han. Ja. Men på dagen ett år etter, da kom han og krevde penger. Sa han opp. Og de skulle fremheve han. Han skulle bli forfremma og få mer lønn. Nei. Han skulle bare samle inn dette. Altså, herlig. For en historie. Ja, ja. Det hadde jo ikke skjedd i dag. Nei. Eller, hvis Thor Hansen hadde levd, så kunne det ha skjedd i dag. Ja, men du, han greide seg når han spilte, vet du. Så det var jo, han var jo matematisk geni, det må man si. Han husket ekstreme kommelser. Ja, jeg husker det. Så enkelt som det at vi stokket tre kortstokker, og jeg kunne bla så fort jeg kunne. Og så skulle jeg legge en 7 kort, som han ikke hadde fått sett. Og da skulle han si 5 av dem. Ja. Og du vet, det jo 12 S. Ja. Og 4 og 3 i samme farve. Så altså, 156 kort. Du blar opp så fort du kan, 149. Ja. Og så skal han få med seg hvilke 149 som har gått. Ja. 7 kort igjen, og så skal han si minst 5 av de med riktig verdi og riktig farge. Og det klarte han, eller? Hver gang. Hver gang? Hver gang. Og det helt vildt. Ja. Det helt vildt. Men så... Jeg sliter med... Da tar vi bare hjerter i en kortstokk. Og så skal jeg hette 5 av de siste 7.
Men han var jo gange to tall med to tall. Ja. Det kom jo ut som bare sånn. Mm. Mens vi måtte sitte sånn. Han var raskere. Men en historie som kanskje ikke så mange har kjenner til, i hvert fall hvis de ikke har lest boka, jo da han, fordi han satt jo på mye penger som gambler 80-81, og så kom Drammensranet. Ja. Og så var det noen som mente at det måtte jo være Thor, for han hadde så mye cash man ikke kunne gjøre rede for. Det var en litt sånn tung tid. Hvordan opplevde du det da? Nei, jeg var jo med i selve litt av historien. Jeg vet ikke hvem skal fortelle den, det tar litt lang tid, men det var en som heter Fingeren, og han hadde kappet av seg en finger og spilte poker, og det gikk bra, han hadde fått penger, og han tappte, og så fant han at tommeren. Ja, men da fikk forsikringspenger? Ja, forsikringspenger, så kappet han tommeren. Og det er mye mer verdt. Ja, mye mer verdt, ja. Og så kommer han inn, og så sitter disse gutta, jeg var ikke med da, men de sitter, to av dem, to venner, en spikeren og Thor, og lave heve for de hadde spikeren. Tør ikke jeg å spørre om hvorfor han heter spikeren? Nei, det bør vi ikke. Og så, faren var skavmodelig. Kommer han inn, og så sier han, faen mye penger da, gutter. Og så sier Spigga, ja, vi har gjort Drammensranet med. Ja. Okay. Så ble jo han tatt. Og så fortalte han, jeg vet hvem som har tatt Drammensranet. Ja, fingeren ble tatt av politiet. Ja, så. Og så ville han slippe fri, så ja, han helt riktig. Sladra og solgte Thor. Ja. Men Thor måtte jo i fengsel, han. Ja, måtte han satt i varetekt. Ja. Men vi ble jo... skygget når vi var i Østerrike da, med 16 stykker av oss, og så hadde vi to politimenn etter oss hele tiden, men de kunne ikke stå på ski. Men vi var jo da for eksempel spiste på The Post, og da ringte jo resepsjonen, så de også fikk vi, de satt ved siden av oss hele tiden. Ja. Og vi spilte på penger, på nummerne på penger. Det heter, om regninga? Ja, om regninga, det heter Large Poker. Men, og da kunne vi si hvem som er høyest eller lavest. Ja, for det et serienummer på pengene. Serien, og de som var lavest, altså høyeste vinner, lavest må betale. Så kanskje det var to som hadde det samme, som jobbet i igjen. Og der var det alltid en pengeseddel som var revet litt. Ja, eller som var brukt før. Som var brukt før. Så og, gutta satt og spiste middag. Og den kjenner vi, sa vi. Ja. Ja, ikke sant? Kan ikke bruke den seddelen er kjent. Og da var de gutta fra Drammensranet. Ja, for da, det er kjent nummer. Ja, ikke sant? Og dette sa Thor til, for han ble avhørt en gang i Drammensranet, når han var der, på seks uker. Og da sa han dette til dommeren. Dommeren skjønte ikke hva Lars folk var på å lese her. Ja. Bare putt den inn igjen. Ja. Og grunnen til at Thor kom ut da, var at han endelig husket hva han gjorde den dagen. Han var på travbanen. Ja. Så han husket jo alle hestene og resultatene i alle løpene. Ja. Og du satt jo ikke med internett på cella di den gang. Nei, det gjorde så du det ikke. Så det var jo bevis for at han faktisk hadde gjort noe annet da. Ja. Men det var egentlig det at han, Martin, som ble tatt, han sa ting at det Drammensranet har jeg tatt. Ja. Han hadde jo vært i 6-7 ran, eller hvor mange ran han hadde. Han var jo Norges historiens største bankran. Og da så sa han, nei, vi har dem. Ja. Men så fortalte... Så kunne han komme med detaljer som detaljer, ingen andre kunne vite. Så slapp de ut. Da kunne ikke Thor snakke. Nei. Da var han helt, jeg hadde sittet alene i... Jeg kan ikke tenke mer, vet du. Det var nok litt andre soningsforhold den gangen. Ja, det var en tung tid det, altså. Ja. Det var det. Men så ble det glad dager igjen etterpå. Ja, så var det der dager igjen. Tok den til staten og fikk den til Las Vegas. Og... Men hadde det vært til Las Vegas før, første gangen? Det var akkurat etter Drammensranet. Så da hadde hun bestemt seg å dra til Las Vegas når jeg hentet ham første gang i Denver. Og så dro vi rundt med damene våre, og så kom vi til Las Vegas. Og så etter å ha vært der i et par timer, så sa han, her skal jeg tilbake. Vi ble jo blakket på en halv time. Ja. Hvordan kom dere hjem da? Nei, en av dem hadde en ekstra reisekast. En av konene hadde holdt igjen så dere hadde reisekasse. De kjente dere for godt. Ja. Nei, men spilte dere bort det også da, eller? Hva? Spilte dere bort reisekassa også da, eller? Nei, vi gjorde ikke det helt, for vi fikk jo ikke det. Men vi solgte bilen da, for $100 når vi skulle dra, for hadde ikke noen bremser. Var det? Ja, vi ga bort til hun som sjekket seg inn. Så det var jo... Nei da, så det var jo... Du vet, vi vant og tappte med samme sinn.
Klagde aldri. Nei. Nei, den historien om Thor jo kjent fra da han våkna blakk på et hotellrom I Vegas. Han kunne være blakk for han kjente jo så mange, så han gikk ned I pokerommet og spurte om han kunne låne et par hundre dollar, så han kunne spille og tenne litt da. Så han satte seg på laveste, på 1-2. Så spilte han seg opp, og så gikk han til høyre bord, og så spilte han seg opp, og så gikk han til høyre bord og spilte seg opp. Så satt han med 60 000 eller noe sånt, 36 timer senere. Og så han kom på hotellrommet igjen for å legge seg etter 36 timer sammenhengende poker. Kom på rommet, da var han blakk. For da hadde han gått forbi krepsbordet. Ja. Eller der hvor hundevedløpet gikk. Ja, ja, ja. Og så leverte han noen bets på det, og så måtte han sove ut, og så var det på igjen da. På igjen. Da jeg skrev, jeg var I Vegas I 6 uker for å skrive boka om han. Da inviterte han meg jo på kontoret sitt. Ja. Da var jeg litt nysgjerrig. Kontor? Har du kontor I Vegas? Du så profesjonell gambler? Ja, så da måtte han møte meg på et av de, jeg husker ikke hvilket hotell det var. Ja. Da gikk jo til sportsbooken da. Det var den ene båsen I sportsbooken. Det var hans kontor. Hans kontor. Hans det plass. Sto Thor Hansen der. Hyggelig. Ja. Men han var jo ikke, han sløtte jo ikke bort alle penger på betting og sånne ting. Han var jo en gavmild karlstein. Ja, hvis du tenker på det, det at når han vant, så hadde han en sånn rull med strikk rundt med 100 dollars. Og da var det jo veldig mange som hadde gått ikke sant, opp og ned de også. Og hadde ikke noe, så spurte han, har du 10 dollar til meg? Og da ga han dem 100. Ja. Og dette så jo alle, så da fikk han også låne penger, for de så at han var så snill og hjertelig som han var. Han hjalp jo blant annet Stu Unger, da Unger var narkoman på slutten de siste årene der. Ja, og han var jo verdens beste pokerspiller. Ja. Han hadde så sniffet så mye at han hadde gullflatt I nesa. Ja, men nesa var jo ikke noe igjen av nesa på slutten hos han. Men så ble han jo verdensmester da. Ja. Både en og to ganger, og en gang på nett. Det jo ingen som har vært det. Thor, ja. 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 Så, ja. Ja. Hvordan det for deg å være her uten han da? For dette første gang uten. Jeg kjenner mange da. Ja. De kaller meg Lille Thor da. Ja. men jeg har ikke begge hans. men du jo den generte typen som ikke liker å snakke med folk. Nei, ja, ja, jeg forteller litt historier da. Det jo så mange av dem. Får folk litt I godt humør da. Ja. Det blir jo, jeg vet at det blir en del golf når du her. Ja, du glad jeg skal spille golf. Ja. Og så, men Thor Hansen Memorial, den skal du spille? Ja, det må jeg spille. Ja. Ja. Det må du nesten få lov til å vinne. Ja, det ikke sant? Sånn. Det må også betale gutta for, for å tape. Ja, det funket med å få lov til å være med her. Ja, det gjorde det. Takk. Ja, da har vi nok av penger å gå på. Ja, vi har Vi må finne en sånn bookingkontor. Ja, eller kaste på stikka. Kaste på stikka. Ja. Jeg skal ikke ha med stein, for da vet jeg at jeg taper. Men det jo ganske rart. I dag det ingen som kaster på stikka. Jeg tror vi gjorde det litt som guttunge. Ja, vi gjorde det på min alder, så gjorde vi det. Jeg jo født litt før deg, da. Eller paradis. Ja, et par måneder eller hva det for Eller paradis, håpeparadis. Ja, men det gjør unga fortsatt. Eller tegnet opp en sånn trekant som skulle gjelse å komme høyest opp. Og ja, så hadde du kappeland. Ja, kappeland med sånn kniv. Ja, ja, det gikk jo noen tær. Det kunne gå noen tær og bli noen stykke hakk I skoene. Ja, men det var ikke mine tær, så det var greit. Det var greit. Men det kunne få kjeft av foreldrene når du kom hjem med høl I skoene. Men tenk dere I dag da, hvis ungen hadde sittet godt blitt, ut. Det hadde jo blitt barnevernssak med en gang. Ja, det hadde det. HMS og alt det. Gamle var vi, Kappeland garantert seks år, imot noe EØS-regler. 5-6 år og flere rundt med kniv og kappeland. Ja. Kniv, ja. For fælt at vi kan gjøre noe med den knivstikkingen som . Ja, det sant. Men, det får vi ta en annen podcast. Ja, det får vi ta en annen spesial. Nå får vi kose oss her. Ja. Det prøver vi å gjøre så godt vi kan. Det ikke noen tvil om. Når jeg snakker med deg, så tenker jeg liksom, for aller første gangen jeg spilte poker, det var på danskebåten. Da var jeg med meg, da var jeg ikke gamle karen, da var jeg med mormora mi. Hun var dronning av Stena Line, pensjonistforeningen på Tidemann. Og da var jeg med alle disse gamle damene på luggaren og spilte 10-øres-poker. Det var veldig gøy. Jeg skjønte jo ikke bære, men jeg vant. Og det var kjempestas. Da fikk jeg noen kroner. Vi samlet sammen til noen kroner, og da var det rett på en av banditten etterpå. Kjempestas. Jeg har aldri hatt det så gøy. Men du vet at voksne ofte lar barn vinne, sånn at barna ikke skal bli leise. Det kan jeg ikke tenke meg at skjedde I dette tilfellet. Jeg var klart best. Sånn skal du være, vet du. Ja, men det var veldig gøy. Det jo det var den der gamle... Det mer den der gamle jargongen. Den jeg veldig glad for at vi har noen ambassadører igjen. Vi har jo litt av det her. Vi har det fortsatt. Men vi kommer igjen og igjen. Det jo så flott miljø. Så, ja, det det. Ja, kjempemiljø. Når var du med I NM første gang da? Jeg ble...
Jeg ble vel Norgesmester I Oma High Love på Ekeberg-restauranten I... Jeg tror det var... 92 eller sånt, det lenge siden. Ja, vi snakket... Vi lavde, det var ikke mer enn 40 stykker med. Men vi hadde fått Oma fra, fra statene. Morsomt. Ja. Hvor mange ganger har du vært I Dublin? Ja, jeg har vært der siden det startet. Og så litt før spilte golf. Ja. Du kjente til stedet fra før, da. Ja. Ja. Hvor mange bartenderkvinner har du et forhold til her, da? Hva? Jeg har forhold til alle, ja. Men nå må vi ta noen sånne, for vi har jo en sånn enquete-gående. Vi stiller tilfeldige spørsmål til tilfeldige forbipasserende, som ligger på Boker.no. Ja. Da stiller vi en del intrikate spørsmål, okay. Vanskelige spørsmål. Ja. Og da det sånn, hva bestiller du I barn? Vin. Vin. Rødvin. Rødvin. Kulis eller softis? Jeg har vært markedsjef I Drammen sist, så da var det is, kronesis, som ikke hadde gått inn I frysemaskinen. Det som soft ice, bare mye bedre. Det det beste du kan få. Det det beste. Og nå fikk jeg lyst til å søke jobb. Ja. Ja. Men det ble jo sprengt. Ja. Ja, ok. Ja. Sånn det. Stein Smith, ja. Det har vært en sann glede å ha deg på besøk I podcasten vår. Jeg tror vi kunne sitte her I et par-tre timer. Ja, det tror jeg også. Og jeg elsker jo. Og jeg veldig glad I meg selv, så jeg elsker jo å prate. Jeg tror det mange andre som glad I deg også, og glad I å høre deg prate. Jeg vært folksomt, så jeg kommer gjerne og drikker rødvin og spiser myk kronesis og hører på deg prate mer. Du skulle vært der I går. Du skulle vært der I går. Sånn det. Ok. Tusen takk, Stein. Håper jeg ser dere snart igjen. Det gjør dere. Og til alle dere andre, vi sees I en eller annen form og farge allerede I morgen, for det en ny podcast. Shalabais!